Altså, du tjener ikke mer enn jeg. Hva er det som ikke bare tar det meste av varslene? Hvis jeg kan få en hel måned, hvis jeg ikke tar det, så får jeg godt samband med bøttene mine. Altså, jeg har lenge som planlagt hva det gjelder meg å bruke seg vikene til. Og det mest naturlige til er mammaen her med bøttene.